Sommer og sol i fjellet, hva skal du gjøre her? Jo, for det første så har jeg en hytte oppe her, og så har jeg litt ferie nå først, og så fra søndag 29. juli så braker jeg løst med skiskole. Jeg skal ha 150 unger i to veker, så 300 unger da, på skiskole her oppe. Det blir fantastisk morgen. Har du noen planer for vinteren? Vinteren så vet ikke jeg. Jeg skal jobbe en del i TV2, så får vi nå se på det. Ja, jeg skal vel gå litt på ski også, men jeg skal forhåpentligvis ikke konkurrere så mye. Må vi se. Nei, jeg gleder meg. Jeg lever bare i nuet nå og har det helt topp. Lykke til. Tusen hjertelig.